Hei, I denne videoen skal jeg prøve på en enkel måte å vise deg hvordan du spiller inn en Talking Head-video. En Talking Head-video, det du ser I bildet akkurat nå. Og kanskje det enkleste verktøyet for de som jobber I høyere utdanning I Norge, rett og slett å bruke Zoom til å spille inn en video. Du går på institusjonen din .zoom.us, for eksempel uib.zoom.us, og så trykker du på sign in, og så logger du på med din feide identitet. Når du inne I dette verktøyet som vanligvis planlegger møter, så skal du I stedet holde et møte her og nå. Og det gjør du veldig enkelt. Du går opp I høyre hjørne, du trykker på pil nedover på host meeting, og så velger du with video on, så trykker du på den. Og så trykker jeg her nå på åpne Zoom-meeting, og da åpner jeg et tomt Zoom-møte som det bare jeg som deltaker I. Når jeg kommer inn I dette møtet nå, så skal jeg gjøre først skjermen stor, og så går jeg ned I høyre hjørne, venstre hjørne, unnskyld, og så trykker jeg på start video. Jeg har nå startet et nettmøte med én deltaker, og det jeg kan gjøre nå, at jeg kan spille inn en video I dette nettmøtet. Det gjør jeg på følgende måte. Jeg beveger muspila, så går jeg nederst på skjermen, og så trykker jeg på record. Av og til så den også øverst på skjermen. Så trykker jeg på record, teller jeg til 1, 2, 3. Hei, dette en informasjonsfilm der jeg viser hvordan du kan lage Talking Head. Om du ønsker å dele en skjerm, også det mulig. Da trykker man på share screen, og så velger man hvilken skjerm man skal dele, så velger man hvis man skal ha med lyd og optimalisere for video, noe jeg anbefaler, og så trykker man på share. På denne måten så kan man åpne en skjerm I bakgrunn, for eksempel starte en en PowerPoint-presentasjon, og så holder du presentasjonen mens du spiller inn video. Du ikke nødt til å dele skjerm, du kan bare spille inn Talking Head, men du kan også ha en PowerPoint der du viser og presenterer samtidig som du spiller inn filmen. Når du ferdig, så går du og trykker på knappen Stop Recording, og den kan være litt vanskelig å finne av og til. Jeg må bevege muspillet på toppen eller bunnen av skjermen, så trykker jeg på More, og så velger jeg Stop Recording. Så det sånn at når videomøtet mitt ferdig, og når jeg faktisk avslutter møtet sånn som jeg skal gjøre nå, trykker på End, End Meeting for All, akkurat som du avslutter et vanlig møte, så ser du på skjermen at nå laster den ned videofilene og en lydfil av det opptaket du akkurat har gjort. Når filen ferdig lastet ned, så får du spørsmål om hvor du skal plassere dette her. Da kan du velge hvem som helst katalog, eller automatisk Zoom-katalogen som ligger under mine dokumenter og opprettet et eget mappe for disse videofilene. Jeg trykker på OK. Hvis jeg nå går I filbehandleren I mine dokumenter under Zoom, så finner jeg da dette møtet mitt som jeg akkurat spilte inn I en egen mappe. Jeg dobbeltklikker meg inn I den mappen. Her inne finner du to ting. Du finner en lydfil som heter Audio, og du finner en videofil I MP4-format som heter video. Hvis du dobbeltklikker på den, så åpner videoen seg. Hei, dette en informasjon. Og du kan se selve avspillingen av videofilen. Nå spørsmålet, hvor skal du nå publisere dette? Du kan for eksempel putte den inn I OneDrive og lage en delingslenke, men det jeg skal vise deg nå, jeg skal vise deg hvordan du laster opp denne videoen til YouTube. Da må jeg ha opp en nettleser. Jeg har allerede en YouTube-kanal, så det jeg gjør nå, det at jeg laster opp den på en eksisterende YouTube-kanal. Dette går du på youtube.com og create account. Når du har gjort det, så kan du gå og trykke på denne knappen her, opprett. Og da kan du velge last opp en video. Da kan du gå her og velge fil, eller du kan gjøre som jeg gjør nå, og dra selve videofilen over.
Og nå lastes denne videofilen opp på YouTube. Jeg kaller den her for demo video. Det det som kommer til å bli titel på videoen. Her kan jeg skrive inn og ha muligheten til å gjøre en beskrivelse. Det velger jeg å ikke gjøre nå. Og går i stedet på bunnen her og velger neste. Og så trykker jeg på neste. Og så trykker jeg på neste. Og så spørsmålet, hvordan vil du at denne videoen du nettopp har laget skal bli publisert? Skal den publisert offentlig slik at alle i verden kan se på den? Skal den være privat slik at bare du og definert antall personer som du trykker og deler med her kan se den? Eller det som kanskje jeg av og til bruker hvis det spesifikke kurs som det ikke har interesse for allmennheten, da velger jeg ikke oppført. Og så trykker jeg på lagre. Nå går det da selvfølgelig litt tid mens denne videoen her blir lastet opp på YouTube og rendret ferdig. Først så kommer det en dårlig versjon, og etter et par timer så kommer det stadig bedre og bedre versjoner, avhengig av høy kvalitet du spilte inn videoen i. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan ta med denne YouTube-videoen inn i et Canvas-kurs. Jeg trykker på video. Hei. Så går jeg og velger del. Og så velger jeg bygg inn. Da får jeg den såkalte iframen, eller HTML-koden til videoen. Jeg trykker på kopier. Så går jeg over i Canvas. Så her jeg inne i Canvas. Og det jeg gjør nå, det at jeg har laget en modul som heter Magnus Nord. Så trykker jeg på denne plussen. Så går jeg inn og så sier jeg at jeg skal lage en side. Ny side, og den kaller jeg for demoside. Med video. Og så trykker jeg på legg til punkt. Og så trykker jeg meg inn i den siden. Og her kan jeg så trykke på rediger. Da skriver jeg inn i Rik teksteditor, så skriver jeg inn vanlig tekst. Det jo sånn jeg skriver vanligvis, men merk at hvis jeg går ned og trykker på denne knappen her for HTML-kode, så trykker jeg på den, så kommer jeg inn i kursets eller sidens HTML-kode, så klikker jeg inn her, og så trykker jeg Ctrl V. Og så trykker jeg på dette ikonet igjen for å gå tilbake og se hvordan dette ser ut i Canvas. Og så trykker jeg på lagre. Nå dette en side i Canvas som har en embedded video fra YouTube som jeg lagde i Zoom. Håper dette kan være nyttig også for deg. Dette tenker jeg kanskje den enkleste måten å lage video for de fleste i akademia i Norge.